Jeg er jo godt etablert B-kjendis nå. Men det gjør jo faktisk at jeg kan hjelpe andre kjendiser med å komme seg oppover. Og det kan jo da være kjendiser som Tordi Nordby, tidligere curlingstjerne, og Nanna fra Paradise Hotel. De kommer til meg, har workshops, og så hjelper jeg dem å klatre oppover kjendisstigen. Det første vi må huske er at sannheten finnes ikke. Sannheten skaper vi. Se på disse her to, for eksempel. Aksel og Tone. Dordi, tror du Aksel og Tone er sammen? Ja, det tror jeg. De er ikke det! De er ikke sammen! Han vet han er kjent, hun vet hun er kjent. De blir sammen, og de blir enda mer kjent. Det er klassisk merkevarebygging. Ok. Hvis vi skal bli kjendiser, så må vi tørre å tenke tanken, og så må vi si det. Jeg vil bli B-kjendis. Kom igjen! Jeg vil bli B-kjendis. Høyre! Jeg vil bli B-kjendis! Armen i været! Jeg vil bli B-kjendis! Ja! Norge er jo et u-land. USA ligger 10 år foran, og de har skjønt én ting. Skandaler gir oppmerksomhet. Hvorfor er Britney Spears så berømt? Hun lager jo bra musikk, da. Det har jo ingenting med det å gjøre. Britney Spears er berømt fordi hun går uten truse på byen. Ok. Ok, så da skal vi prøve litt på det i praksis. Kan ikke du ta deg trusa, mamma? Jo. Mm. Flott, flott. Sånn, ja. Og så skal vi øve litt på sånn bare tilfeldig puppeklipp. Så hvis du bare kan ta fram den ene puppen. Nei. Nei, det er jeg ikke med på. Det er jo en del av kurset. Ja, men dette er jo helt absurd. Det koster deg ingenting å bare vise litt. Nei, nei, vet du hva? Greit. Et område der vi faktisk ligger ganske langt fremme i Norge når det gjelder kjendisbygging, det er jo pussige parkonstellasjoner. Sett dere litt nærmere hverandre. Her er det mange som har gjort det bra. All ære til han Thomas, som er sammen med han lille gutten. Og så har du Sturla Berge Hansen og han lille gutten. Tone Damli Aaberge og han lille gutten. Nærmere. Sånne konstellasjoner er lik garantert spalteplass. Ja, ok, jenter. Dette her er Jens. Han skal ta noen bilder for oss som vi skal lekke til Se og Hør. Vi skal sette opp dere som det nye norske kjendislesbeparet. Og sånn skal vi få forside på Se og Hør. Dordi, ta og legg hånda på puppen til Nanna. Nei. Nei, det vil jeg ikke. Dorden, vi har snakket om dette her. Altså, hvis du skal bli B-kjendis, så må du by på deg selv. Det her kan ikke være med på det. Nanna, ta så slekk Dorden litt i øret, da. Men nei, dette er... Jeg vil ikke. Jeg går. Nei, vent, ikke gå. Altså, jeg har jo hjulpet mange, men jeg kan jo ikke hjelpe de som ikke vil ha hjelp. Det går jo ikke. Men... Ja, vi fikk jo et oppslag denne gangen her også. Bli her nå! Her er det så vanskelig! Se her. Hånda på puppen. Tunga i øret.